En ny unboxing-video. Yngve, fortell. Her gjør jeg GT650 kit. Eklate 2 Voyez 133 mm 120 watts max. Det lover bra. Det kommer i sånn type eske som er litt ekkel å ta. Men så er det triks. Det er sånne ting på siden her. Jeg vet. Kan jeg få lenge med en ting, og så er det en helt annen måte å åpne. Så bare åpne sånn. Så kjenner jeg beskyttelsen. Her er høytaler. Du må holde for stygt. Jeg vet ikke. Det er bare kameramann. Ja, men du må legge ting på display her, så blir det tydelig.